med Ingrid Syrstad Engen, først og fremst. Gratulerer med seieren. Tusen takk. Det ender til slutt 2-0. Hvordan vil du oppsummere kampen? Det er en kamp vi tar styring fra start, og vi har mye ball. Så handler det egentlig om å sette sjansene. Og ja, for 2 mål, da ble seier. Det ble 2-2 sist mot Sverige, og det var forventet en annen kamp i dag. Så var det sånn trener Nils det. Men det ble jo veldig defensiv jobb for Serbia i dag også, sånn som Sverige ble trykt tilbake sist. Ja, altså, vi trykte jo Sverige veldig bra i første omgangen mot dem. Men vi hadde jo forventet at vi hadde enda mer ball i dag enn vi hadde mot Sverige også. Så ja, vi var klar for at vi skulle ha mye ball i dag og måtte styre spillet litt. Dere får relativt tidlig førsteskåring. Hva det har å si for laget og tryggheten? Ja, det har jo kjempe mye å si. Det har jo mye å si for at Serbia mister litt trua også. Så vi hadde lyst på et tidlig mål, og det får vi. Hva som blir sagt i pausa, for da står det håper jeg, bare 1-0? Nei, vi er egentlig tydelige på at vi har mange sjanser, så det handler jo egentlig bare om å sette dem. Så det handler om å ikke miste konsentrasjonen bakover, og fortsette å male på fremover. Og det ender til slutt 2-0, er du godt fornøyd med resultatet? Ja, jeg er godt fornøyd. Seier er det viktigste. Men det kan bli avgjørende med målforskjell også etter hvert. Hva du tenker rundt den situasjonen? Jeg tenker at nå må vi bare forberede oss best mulig til siste kamp og vinne mot Italia. Det blir ikke noe lett match. Det blir ikke lett, men jeg tror på at vi kan klare det. Det at de topp for Sverige i dag, hva det er å si for våres kamp mot Italia? Nei, egentlig så tenker vi bare at vi må vinne mest mulig og ja, ta det derifra. Du er jo Trondheims-spiller og er kaptein på 19-landslaget. Hvordan er det å være trønder og kaptein på landslaget? Nei, det er kjempeartig. Det er en stor ære å få være kaptein her. Du har jo med deg 2 lagvenninner. Hvordan er det å være 3 ørnspillere på samme laget? Nei, det er klart det er bare en bonus. Så vi kjenner hverandre godt og vi kjenner hvordan vi spiller, så det er kjempeartig. Du spiller på midtbanen, hvordan synes du du selv gjorde det i dag? Nei, jeg synes det går greit. Jeg har mye ball, og da er det artig å være midtbanespiller. Så, ja. Men så fikk du et gult kort fra dommeren. Hva som skjer der? Nei, jeg tror jeg var litt tøff i ryggen i flere situasjoner, og til slutt så gir hun meg et gult kort. Det er ja, sikkert fortjent. Fortjent, sier du? Nei, jeg er ikke enig i deg, men ja. Greit, da sier jeg lykke til uka mot Italia. Tusen takk for det.